Jonas Gahr Støre, du kommer til Sandefjord Kirkeakademi 11. mars. Det er vi utrolig glad for. Og du skal snakke om forholdet mellom kirken og arbeiderbevegelsen. Vi vet at det ikke er enkelt tema, og det er helt sikkert mange følelser knyttet til dette. Og da spør jeg deg, hva vil du da snakke om? Ja, det skal du få høre da 11. mars, men det er riktig at det er lange linjer vi må se på. Jeg mener jo det ligger en frihetstrang i arbeiderbevegelsen, slippe fri fra undertrykking, respekt for enkeltmenneske, verdighet, og det er likhetsverdier i den kristenhumanistiske arven. Og så mener jeg at det er en spennende bro mellom nestekjærligheten i det kristne budskapet og solidariteten i den politiske bevegelsen jeg representerer. Det er en viktig bro i vår samfunnsbygging som det er viktig å ta vare på fremover også. Så det er noen lange linjer i historien, og så er det noen spennende frampekk også i årene som kommer. Så jeg gleder meg til å komme til Sandefjord 11. mars. Vil det handle om dagens politikk, eller vil du også trekke noen lengre linjer? Jeg synes det er spennende med de lange linjene, så kan det være enkeltsaker i dagens politikk som man kan diskutere. Men vårt samfunn er tuftet på verdier, og det er noen verdifellesskap det er viktig å slå ring rundt. Så dette med nestekjærligheten som treffer oss i hverdag og det som er tett på, og solidaritet som samfunnet vårt bygger på, det skal vi også ta godt vare på fremover. Så det blir blant de temaene jeg snakker om. Jonas Gahr Støre, dette ser vi veldig frem til. Vi gleder oss til du kommer. Du er veldig velkommen til oss. Takk skal du ha.